Og derfor så har vi fått fatt i en ekspert som kan uttale seg om Akkar på film. Fiskeriernæringsingeniør, navnet var. Jeg heter Håvard Gjedde. Ja. Ja. De er jo, har spesialisert dem på... På nye næringsmidler da, i sjøen. Og nå er det da spesielt akkaren som jeg tenker de vil prate om. Ja. Jeg hørte de kom. Ja, visst. Akkaren ser vi her. Kraft og proteiner og næringsstoffer akkumuleres. Akkurat. Og den er god å steke, den er god å snaske på. Tror vi. Den kan tilberedes på ufattelig mange måneder. Den kan tilberedes som vanlig kokt akkar, eller stekt akkar, fritert akkar. Man kan selvfølgelig også lave den som akkarlao, med løv og tomatsaus. Man kan lave den som, man kan ha gravaks, som vi kaller, eller røkeaks. Og den kan også brukes som pynt på et cocktailglass, kvent. Glass av Cardio Cola, for eksempel. Smaker som en blanding av stangsei og langhyse. Når den er garnert og frisk. Den kan finnes i store mengder. Så langt nord som Arkangelsk, og så langt sør som Acapulco. Og den tas da i store stimer. Der går den i en slags... forsvarsposisjon med sine snabler, og i det den skal til å sprute opp sitt blekk, så kan man si og så vil det da flyte opp av redsel. Det er jo mange forskjellige slags dyr som kan tilføre mer protein enn vanlig er. Vi har akkar, vi har krill, den vesle krillen, vet du. Ja, ja. Da kan man jo lave mixed krill, man kan lave krilletter, krill i dill, sur krill, etc. Når man tenker på en reke, så er den komplisert å rense for noen. Men jeg tror at akkaren blir enda mer selskapelig som mat, for den er enda vanskeligere å rense enn reker. Og derfor så kan man kose seg, man kan ta sin akkar med en liten akkarvitt til, kose seg, sitte og rense i lystig lag, legge akkorden opp, man kan spise og snakke på. Så det blir en selskapelig liten rett, dette er den akkaren, samtidig som det er sunn. Er den god? Den er med... Hva? Er den god? Er det god mat? Nei, det er det ikke. Den er ikke spesielt.